President, dette en sak som dreier seg om norsk konkurransekraft og de store norske eksportselskapene. Ordningen som var gjennom Eksportfinans har alltid vært en veldig viktig ordning, og nettopp derfor så har denne saken hatt store dimensjoner. Helt fra vi fikk situasjonen hvor Eksportfinans fikk problemer med kapitaldekningsdirektivet. Jeg kommer litt inn på den forhistorien mot slutten, men det er ikke det viktigste i dag. Vi har hatt de diskusjonene tidligere om hvem som har gjort hva. Det som nå viktig at det en stor enighet om denne ordningen som nå innføres gjennom den nye eksportkreditt. Det ingen politiske uenigheter om at om denne ordningen. Det så viktig for norsk eksportindustri og derfor har også komiteen samlet seg på en forbilledlig måte. Det må også i den anledningen gi ros til saksordfører og komiteens leder, som veldig raskt tok ballen i komiteen, da det ble klart at det var en del av de eldre, opprinnelig CIRR-kvalifiserte lånene, som var markedslån, og som ville blitt fornyet av Eksportfinans, som ikke ville bli det under den nye ordningen. Det ble tatt opp fort, og det kom et positivt svar fra departementet, som har avgrenset det på en god måte, og som gjør at man ikke lenger faller mellom to stoler med de kontraktene. Det var viktig, for det var i grunnen den eneste innvendingen som var mot det nye opplegget som kommet. Det en liten detalj fortsatt i den forbindelse, og det at i fremtiden så vil det være nødvendig å legge inn søknader for denne typen lån, også for å oppnå det samme, selv om man ikke har tenkt å gå over på denne typen lån. Men det en ekstra byråkratisering, og gjør det kanskje litt mindre fleksibelt, men det ikke noen veldig tung innvending. Det aller viktigste formålet her, nemlig å sikre våre tyngste og viktigste eksportbedrifter en god finansiering. Når jeg da har gitt ros til komiteens leder, så har jeg også lyst til å si at når han innleder med å si at man enig i alle relevante merknader, så det riktig, men det heller ikke irrelevant, president. De merknadene som opposisjonen har lagt inn, og som viser til forhistorien, de relevante i forhold til en ting, nemlig forholdet til norsk næringsliv, til norsk eksportindustri. Nå har Fremskrittspartiets taler på en god måte gitt uttrykk for de merknadene vi har anført, samlet om det, så det ingen grunn til å gå veldig tungt inn i det. Men det var en periode med en betydelig uvisshet for norsk eksportindustri om hva som ville bli løsningen. Og jeg må si det sjelden, president, at jeg opplever en sånn styrke i henvendelsene til komiteen som stortingsrepresentant, som det var akkurat da. Men det helt naturlig, for det var en innfløkt sak, men de som satt ute på grasrota og opplevde hvordan ganske intrikate økonomiske bestemmelser påvirker den daglige driften og det du skal gjøre ut mot kundene dine, de var bekymret. Nå ligger dette bak oss. Det jeg veldig glad for, men nettopp derfor så har vi vært nøye med å skrive inn våre bekymringer, de historiske. Jeg tror at det hører godt med til historien, hvordan dette i sin tid ble håndtert, og det ingen tvil om at man kunne vært raskere på ballen tidligere. Flere har sagt, det har blant annet vært et par juridisk uavhengige ekspertuttalelser, som sier at man kunne søkt unntak på et tidligere tidspunkt. Nå vet vi ikke noe om hvordan det ville gått, så det hører som sagt til historieskrivningen, men den en relevant del av det vi har vært gjennom og oppi, og så det bra at vi da samlet om hvordan fremtiden skal se ut. Takk, president.